Nej, det var jo det der, og du troede jo startede, det skulle slutte, ikke sandt? Ja. Ikke sandt, du troede. Det var jo nogle lange år, de der krigsårene. Ja, der med den lille bjørka der. Ja, den lille bjørka. Rett bak den lille bjørka. Ja. Og den ble jo reven i 57. Ja. Da ville ikke de militære trekke seg ut da. Ja. For de leide det på helt til 5-66 på Rådøy. Ja. Det overtok forsvaret. Ja. Det norske forsvaret området. Ja, de hadde det helt til 5-66. Og så lenge? Ja, 65, for jeg fikk jo leie for det. Det første ja. Fra jeg overtog jo i 58. Men så hadde vi mye sjøv, for det var jo 3 Piksersberg rundt hele. Og den måtte vi ta vekk. Så vi tog vekk på hver eiendom her under. I 66. Men vi hadde mye sjøv for å få penger for dette her. Ja, ja. Så det endte til slutt med Bent Røysland, for han var jo satt jo på tinget på venstre. Bent Røysland. Ja. Så det var han som fikk litt fart i det. Du husker nok han i hvert fall. Ja, jeg husker han, yes. Ja. Ja, det er noe som er gale her. Ja, han hadde alltid noen replikker. Ja, ja, han var skarpe replikker. Ja, han var det. Så det var han som ordnet med, som vi fikk noe erstatning for det her. Akkurat. Nei, her ser dere jo, hvis det er riktig tegn, så er jo dette piktrådsperringen. Ja, 3 sperringer rundt. Ja, ja, det står markert 3 prikker her, ja. Så når du reiser, det var mye arbeid for denne. Ja, det er klart. Men så spør han en, jeg har jo hatt kontakt med Bjørnar, som er... dattersønn til Håkon Kristensen, som han var vel en slags forvalter her ute. Ja, Kristensen, ja. Ja. Han har jo lavt en oppgave da han gikk på barneskolen. Den har vi. Men også Martin Monrad Nøding har jo tatt disse bildene. Han fotograferte jo voldsomt under krigen. Og etter krigen også. Og han har da en dattersønn som heter Jørn Gabrielsen, som også ville være med i dette her. Og denne her forsamlingen her, den er trommet sammen fordi at vi ville gjerne feste ned på lyd og bilder det som måtte huskes å være igjen av festung Landehovda. Og her har vi da rett ved siden av meg, Petter Aanesen, som var med etter tyskerne var reist og freden var kommet.
og var vaktmann der ute og patruljerte. Og så det Arnold Lande som kommer fra gården Lande der og eier området på Landehovda og var der som guttunge. Og av en spesiell grunn så husker han antagelig Landehovda ganske bra. Ja. For en gang så sa det pang. Ja. Kan du vise at det ikke er løgn? Hva da med? Med hånda di. Ja. Der gikk den. Der gikk den, ja. Ja. Du må vise. Du må holde litt opp. Ja. Kan du fortelle kort hva som skjedde? Nei, det var noe detaljeringslunte som vi hadde finnet drivende på sjøen. Og så, det var en hel kveld, så jeg tror det måtte være landet 200 meter fra. Ohoi, ja vel. Men så fant vi ut med gudungen at når vi kunne få til å spille det, kruttet som var inne i det, slo på dem. Så hadde jeg kuttet en bede på en halvannen meter eller noe sånt. Og så slo jeg på den med en hammer på fjell. Og så eksploderte hele lunten den. Så gikk fingeren av. Så gikk fingeren? Ja. Var du alene om dette her, eller var det en gutte igjen? Det var hjemme i gården. Og det var hjemme i gården, ja. Ja. Ja, det var jo heldig det, for da kunne du kanskje få rask hjelp. Ja, det er jo så, men det var jo ikke så veldig raskt å få hjelp da, den tiden. Nei, men det hadde vært verre hadde du vært ute i terreng med, ja, på Landehovda. Ja, selvfølgelig. Ja. Nei, den lunta var det ikke, de sa jo, gikk med, var ikke 700-800 meter i sekunder. Ja, det er jo noe forferdelig greier det. Som noe eksploderte. Men jeg visste jo ikke det. Hadde den hatt hele kvelden, så hadde jeg ikke stått her i dag. Nei. Det var godt du bare tog en liten bede. Ja. Ja. Nei. Petter, du husker vel ganske godt dette bildet her. Ja, det er jo brua som også ut den gamle. Ja. Og det var ganske tjukke materiale, var det ikke det? Ja, det var det. Det var vel 80x80 tommes. Og såpass, ja. Stolpet som stod på støypte fundamentet. Aha, aha. Det, ja, for det var vel den de skulle frakte kanon og alt det tomme over. Det måtte jo det, vet du. Ja, ja. Så ble det jo brukt en del etter krigen, vet du. De rev brakken der ute. Ja. Og ble bygd opp igjen på Vestnes. På Vestnes og rundt, men jeg husker min far, han rev en hestestall der ute. Jaha. Men han var ikke glad i å bile. Han likte ikke å bile. Nei vel. Men så skulle han kjøre hjem med en som hette Hjalmar Jørgens. Ja, ja, han kjente meg jo godt. Ja, kjørte løst der ute. Ja, og så satt min far på, så sier de til han, tar du... Du som er så redd for bilen, tar du sitte på ut for den brua? Ja. Jeg har aldri hørt at den, at Hjalmar kommer ned på benene. Ja. Han er jo galt for uvære. Han gjorde det. Han gjorde det. Og det, når du snakker om det med lastebil og bro og sånn, så sier de jo at det var noen historier går på at det var uvære, ja. Og noen historier går på at det var Asbjørn Vigeland som mistet bremsen på toppen. Ja, jeg har hørt uvær, det var Hjalmar som... Det var det Hjalmar, ja. Jeg har hørt det, ja. Men jeg vet ikke. Nei. Men ellers så var jo Asbjørn Vigeland, han var jo rundt overalt, så det ja, kunne godt tenkes det jo. Ja, det kan jeg. Jeg vet ikke, jeg har hørt Hjalmar. Men han greide jo og klarte seg uten å kjøre ut fra veien. Og, du vet, det var vel mekaniske bremser i den tiden. Det var nok det. Ja, utslitt materiell. Ja. Men han hadde jo tyskere bak på. Hadde han det jo? Ja, det sier de. Aha. Et som jeg har hørt. Ja, visst. Og de var jo så redd med en tysker, han hadde skidt i buksene når han kom ned. Ja. Så sier de jo. Ja, det er jo historie, men, ja. Men jeg tror jeg hadde vært redd i den farten. Ja. For da, jeg leste her at det er jo, bare på broa, så er det jo stigning 1-5. Mm-hmm. Ja. Og det er dyktig bratt. Ja, det er det. Ja. Det er det. Skal jeg hjelpe deg med det? Skal du hjelpe deg med pusten? Ja, det er det. Ja. Kom, prøve. Det er noe de kalte for kvinestein før i tiden. Ja. Du er det her. Her lander jo brua.
For der er feste, øverste feste. Altså blod gikk opp hit. Hun gikk der, så du ser feste der ligger litt igjen der. Ja. Der var det en i enden av broa oppe der. Var det en vaktpost? Ja, nei, altså. Det sto en vakt der. Ja, men, og der var en hål inne i fjellet. Ja, det er det enda, ja. Kan se, ja. Men selve vaktboa, den sto lenger oppe, ja. På høyre siden. Okay. Det var i grunn det første bygget du kom til. Ja, det var det. Ja. Ja, det er her allike. Ja. Men de har følt igjen det, for det var vanlig så høy. Neida. Og det var ikke det? Jeg kunne ikke stå der. Jeg vil krøype inn og la meg der. Ja, vent, det var ikke mer komfortabelt enn det. Nei. Jeg vet ikke om de hadde til noe. At de hadde noe ammunisjon der, eller hva de hadde. Men. Det var tomt da vi var der. Ja, det var sikkert ammunisjon, eller det radiosamband og litt sånt. Ja, det kan være det. Bare se at det ikke er noen mine igjen. Det var mine her. Det var minelagt her. Ja, det må vi gjerne tenne en metalldetektor. Ja, det var mine, men det er over hele jordene nede. Ja, hele greia. Med snublet, sånn snubletråd i meg. Ja. Men altså, de har jo spadd. Pappa, de spadde jo etter krigen alle jordene. Ja. Så da... Det er nok så garantert. Og de hadde jo et visst antall hvor mange som var satt ut. De hadde vel. De hadde fullt kart over det. De pelte det jo opp når vi var her ute. Ja, jeg tror de fant jo det. De skrev ut tennsatsene, vet du, og så samlte de det i en høy om kvelden. Og så buff. Ja. Og så var det engelsmenn som var, og så etter de. Altså den historien med han som kom opp mot Landerhøgde, ja. Det var Peter Lander. Ja. Var det din familie det? Nei, Peter var jo ikke familie. Nei. Men så ropte vi til han, du må ikke gå der, for det er min lagt. Ja. Men så sier han, jeg trør jo bare over trådene, sa han. Ja. Var det sånn du var? Ja, men det med så hørte jeg jo i en historie, og var der lagt mine der ute i midtmarka der. Ja. Ja. Og der er jo historie om din far. Ja vel, det har ikke fått med meg. Og det var noen kyre som hadde løpet over. Åja. Og ut i dette minefeltet. Jaha. Og så løp jo, han heter jo Jens, og så løp jeg, han etter de. Så hermet jo det at han hadde sagt at når kyrene kan gå der, som har fire bein, så må jo ikke kunne gå. Ja, sånn var det, ja, akkurat. Vel, det er jo ikke noe som jeg har hørt. Det er fremme for det. Ja, da har du fått familiehistorie her. Ja. Tyskeren hadde plikt til å ta fikktråden. Men det sier din far at det ble jo gjort av dere etter krigen. Ja, lenge etter krigen også, for det ble gjort på 60-tallet. Ja. Nei, det ser jeg mer på sånne måter. Da ligger det litt igjen. Da ligger noe igjen for noen av de som ikke, for det var ikke alle som galt, for det var jo krig som man sa lenge for at de skulle erstatte det i det hele tatt. Ja. For dette, så kom det jo noe etter hvert. Ja, erstatning er jo en ting, men å fjerne det fysisk er jo en annen ting. Ja, for det ville de jo ikke. De ville jo at det var opp til grunneieren å ta det vekk. For en viss sum, ja, så slapp de lett unna, akkurat. Ja. Og så var det jo tre flammekaster opp på hver side, opp forbi der, det kan vel du huske. Ja, de flammekasterne. Ja. Ja, ja. For det brant jo det, ja, nå var det først der ute. Stod de på heia rundt her? De stod på heia. Ja, akkurat. To på den siden, en på den siden. Ja. Altså den, men, heia, kan du peke på hvor henne det stod, som vi får det på filmen? De stod her oppe på oppforbibroa. Oppforbibroa, ja, der. Ja, også en på den andre heia. To på den ene siden, det var tre stykker. Ja, to på den ene siden, og så en på den andre, akkurat. Jaha. Nei, for det kan jeg huske, de var der, det var ja, under. Ja. Det var vel etter for dere. Ja, det kunne være etter oss. For, ja. Det var svart overalt, så fantes det jo der.
ikke godt. Jeg tolker det sånn at det er jo Lilian Nøding, ja, det. Som er av sted å hente forsyninger. Og det er det en som har, han har droppet de. Eller ja, ja. Pappkassen er gått i stykker. En russer. Det, ja, det er fri russer, ja, det må det jo være. Det var spanske rytter. Spanske rytter, ja. Det var jo vaktbrakka. Det var vaktmannskapet som hadde den, men... Kan det være rett og slett bare sånn at de kjørte opp på noe for å lese av? Ja, kan jo aldri være. Da hadde de jo veivesenet, hadde jo det langs veiene før. Ja, de hadde det. Kjørte opp sånn, ja. For det enkelt. For det ser ikke ut som det har stått noen bygning her. Nei, det er ikke det. Jeg kan aldri huske noen bygning der. Den første var den. Det var vaktbrakka der, ja. Ja. Og den, husker du hva den heter? Den tunnelen, den der, nei. Men du vet... De har jo navn alle sammen. Ja, de hadde det. Ja. Men der oppe var luftskjøtsen. Ja, oppe på toppen. Der var to der i hvert fall. To luftskjøts på toppen. Ja. Så var jeg jo 13-14 år. Ja. Nei, du vet ikke. Ja, jeg vet ikke hva du skal si, men vi var ikke så gamle, vet du. Men det var jo mer som litt spenning og skummelt. Ja, nei, det var jo det at... Det tog jo noen dager før tyskerne kom til Mandal. Ja. Og... Jeg har et lite minne derifra. Vi var to gude, vet du, som var nysgjerrig, for de hadde tatt folkeskolen i Mandal. Ja. Til innlogering. Og så kjørte vi på en sykkel opp til byen, og så sa de over da disse her blikkboksene de hadde. Så sto vi her og kikket, vet du hva. Og var det en som kom hen til, så bare smalt han til meg på snuden. Nei. Ja, en soldat. Det var vel for det at vi var så nysgjerrige. Så du vet. Og så du, vi kom oss fortast til. De hadde jo somt i sånn øvelseskyting med disse kanonene. Og så ble det... Portforbud, du måtte være inne. Du måtte ikke være på sjøen lenger enn til. Og sommeren tror jeg det var klokka 11 om kvelden. Og så min far, han var fisker, både han og svigerfar. Så de var jo en gang de kom inn litt over 11, mellom 11 og 12. Og der skjøyde de. Oh, ja. Ja, der skjøyde de, men de skjøyde ikke for å treffe. Men altså, det var sånn varselskudd. Så nå, ja. Så når vi skulle for eksempel på krabbetur og sånn, ungdommen, vet du, i den tiden, ja. Så gikk vi helt hen til Lundeviga. Ja, ja. For der var ikke noen tysker eller noen vaks, så der kunne vi holde til langt på natt. Jeg har kanskje en historie jeg skulle fortelle fra deg. Det må du. Ja, det er derfor vi er der. Det har ikke noe med landehåp å gjøre, men... Nei, men altså, det var et våpenslipp i høsten 44 på Døbleheia der inne i Vigmostad. Så skulle jo disse våpenene fordeles rundt til de forskjellige distriktene. Og da, en lørdag, da skulle det komme en buss, og så skulle den stoppe på Reibakken. Og der kom Martin Madsen, han hadde en hest den gangen. Uh-huh. Og så i reisekjære bak, eller sånn i gjødselkjære. Og det var en lørdag, så fikk han våpenen overlevert der i sånn sekke i den kjæra. Og så kjørte han ned til Mones, og der var Odd Madsen og mer rodd inn med i sjekt for å ta imot de våpenene. Han tørte jo gå gjennom byen, vet du. Nei, nei, det er klart. Men så var det jo bare det at det var vakt på Sjefstadbrua, og vi var jo nødt til å ro under der. Ja. Så det var jo litt nervepirrende. Nei, det er klart. Ja.
Etter å huske så hadde vi et fiskesnør vi hev ut, vet du, som bare dorget igjennom der. Og så vi kom, ja, det var ikke et år, vi kom greit igjennom. Så ble det gjemt inn i Ronåsen der med Rennesbrød. Der ble det gjemt? Ja, der ble det gjemt. Når det gikk forbi tyskerne, ble det andre opp? Nei, vi ble ikke andre opp. Ja, ble ikke andre opp. Neida. Men det var jo litt sånn. Det hadde jo ikke gått bra hadde vi blitt oppdaget. Men vi, det kom i sånne sekker, det var Stengun og sånn håndgranater, og disse her limpits, eller sånne mine du kunne, med magnet du kunne sette på. Stå, ja, og som en pinne som du, så var det tidsinnstilt. Ja, ja. Jeg fikk jo aldri bruk for det. Nei, du kan si heldigvis. Heldigvis. Men dette var samme droppe som Jon Møll var med, ja, på, ja, og Jon, den gjengen der. Møll, ja, ja, ja. Håbesland Gudan på Skøsjø. Akkurat. Ja, Røbber var jo med i den. Ja. Nei, det var elektrikeren. Elektrikeren Røbber, ja. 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 Og brødrene med Hogsånes hav. Ja da, Hans Heimtun. Heimtun Gudan. Ja. Ja, og Erik Bensen var inne i bildet. Og ja, var han? Ja da. Akkurat. Han var frem og tilbake der, ja. Ja. Martin Madsen, som var sjefen vår, han tog oss med inn i hytte på Seviga. Jeg vet ikke hvem hytte det var, men nei, der var vi. Der var jeg godt kjent. Ja, der var du godt kjent. Så der viste han oss. Han hadde fått instruksjoner før, vet du. Så viste han videre. Nei, altså, vi fikk jo av og til noen sånne skriv, men altså, hadde ikke noen radio. Vi stal en radio en gang, for tyskerne hadde bodd et plass nede på Kiger. Åja. Men jeg hadde en onkel som var så god med sånne, men han fikk han ikke til. Nei. Så den. Det som skjedde sånn blant folk, det var jo at det var voldsom stemning i sang. Ja, det var jo dans i Bondheimsgården. Sånn. Men på vår part, som var i det der Milorg, så kom vi over på politikammeret her på Malmø. Og så ble vi sendt ut. Jeg var blant annet vakt ut i arresten. Oh. Ja. For der hadde de jo samlet noen av især nazister. Mm-hmm. Jeg kjente jo de fleste av de. Det gjorde du nok. Ja. Men der var jeg vel i uke 10, tenker jeg, i den arresten der. Og så gikk det til landet opp da. Mm-hmm. Så ble jeg med der resten i et par måneder. Så du kan si, når du var der, så fikk du ikke deltatt så mye i det som skjedde på byen. Nei, det var jo langt ut. Ja, og du var all den tid du du måtte jo følge ordrene. Ja. Og hvem var sjef for Milorg da? Var det Hans Kaddan? Hans Kaddan var jo sjef, ja. Ja. Men når, i arresten der, var det forvaring eller var det forhør og sånt? Var det begynt? Jeg tror, det vet jeg ikke. Altså. Nei, det vet du. Det var forvaring, kan ja. Du sige. Ja. Ja. Og de var jo mange på ei celler. Mm-hmm. Ja, så de kunne godt og ja, de samråd. Si, ja. Ja, ja. Var der til stede når jo som Erik Bensen og de kom tilbake? Jeg tror ikke jeg husker. Helner Spang? Ja, Helner Spang kom jo litt senere. Ja. Ja. Men jeg var i hvert fall da disse her Grini-fangeren kom. Akkurat. Og når disse her Tyskland-fangeren kom. Mm-hmm. Husker du noen navn spesielt som du... Ja, jeg husker jo spesielt da jeg reilet blant disse Tysklands fangene, så var jo svogeren min, han Otto Lund. Otto, ja. Blant annet, og så var det jo disse her bankfolkene, Bjarne... Bjarne Jørgensen? Ja, han holdt tale fra taget der på Esso-stasjonen. Mm-hmm. Han sto med sønnen i Hanna. Nei, vi kom jo ut her i uges tid etter freden. En 7-8-10 mann. Og det første vi traf her, det var jo
russere, russiske fanger. I dag så brukte du... Som var temmelig utsulta. En del til turgåring. Det første jeg gjorde, da var jeg inne i den der russerbrakka. På 50- og 60-tallet. Og det er mest det, det verste jeg har sett, synes jeg. Og da lå de der i køyene, og der var ikke lys i det hele tatt, og de bare ynka seg og... og skreik. Og de hadde forjedet seg, rett og slett. Så det var vel i alle fall tre som strøk med av de. Så de hadde brutt seg inn i et lager i spisebrakka der og forsynt seg. Staller, ja, hestestaller, og der var sånn i noe vi kalte for sybrakker. Der var så mye tøy og greier, de satt og sydde noe der, og maskiner. Eller så. Og et sykehus. Og sykehus, og nok av bunkers, tunneller. Ja, må han vede og en trøvhænder. Ja, nu er det her. Det er samlet. Samlet er nok så dybt ind i fjellet der. Og her er de der kabelgrøfterne. Kabel og drænering i det hele. Ja. Men når du ser på disse væggerne her og vælvinger, jeg synes jo altid, det var så flot, når jeg kom her første gang. Det er fantastisk. Det har vært noe fugling her. Du vet jo Tufnes, og så veien til Hågavik. Den veien gikk ikke der han går i dag under heia der, på Tufnes. Han gikk midt på myren, du kan enda se han. Og du vet, der skulle tyskerne komme med kanonen, vet du. Og da såg de, der var jo ingen grunn, liksom. Men så begynte de, og så ble det til at vi skulle ferie over med Bankebrua, og så mens tyskerne gjorde den brua sterkere og høyere. Begynte med både, ja, det var han. Gunvald Norge og gikk med arbeidsfolk, ikke bare skjøyte her i byen. Og så satt de land her, antagelig nede i Løvbukta der. Ja, ikke der, det var lenger henne. Ja, det må du. Så det begynte de med. Men så etter hvert som de fikk den brua, vet du, og fikk vei, så ble de jo lastebiler. Og Bedehus på Toftes, det var helt fullt da. Norske arbeidere, som de okkuperer, eller tyskerne tog den gangen der. Jeg vet ikke, det kunne jo sikkert være 80 mann der inne. Som de lå bare på gulvet der. Hva de kalte festung? Festung Norvegen. Norvegen, ja. Ja. Det var jo hele, de skulle jo dekke helt fra Nord-Norge til... Til spanske grenser? Spanske, ja. Det var jo... De var jo russom redd for invasion her, ja. Fra engelskmennene. Og det som satte de i gang, det var jo det der reide der var oppe i Svolberg og, og der. Det engelskmennene gjorde jo et reid der. Ja, de gjorde det. Da fikk de kalde bein, og så satte de i gang for fullt og bygge ut festningene. Ja.
Ja, de kalte det for Atlanterhavsvollen, helt ifra. Helt i kystlinja, helt ifra spanske grenser, så det er helt nord i Norge. Det er jo helt utrolig, altså, de fikk det. Ja, det er sant. Og jeg har jo kart her, og det er jo ikke bare på landehavet, det er jo alle veier rundt på knus og knatte, til og med oppe på Stangeheia her. Ja. Ja. Skadberg og Gima. Ja, Skadberg og Gima. Det var jo kanoner. Svinholmen var der jo. Ja. Jeg husker jo da de traff Lones lager. Da du husker den? Ja. Ja. Ja da, du vet, når det var flyalarm, så skulle vi absolutt ut, det var jo så dumt at vi løp vi opp på en knatt der for å se. Men, ikke sant, så smalt jo noe grusomt der. Ja. Det var jo da de sa om gamle Åndsen, vet du, han var jo så tunghørt. Han bodde jo rett hen forbi. Ja. Han trodde det var noen som da bankte på døra, så han sa, kom inn. Kom inn! Ja. Men om det tilfellet, det sier det. Ja. Han var jo grusomt tunghørt. Ja, jeg har et bilde av Lones bu som de holder på å rødde på der, ja. Så brant jo Reberbanen, det var under krigen, vet du. Men det er 43 det? 41. 41, såpass tidlig. Ja, for, ja da, de to han jo i bruk igjen i. Ja, før 43, høsten 42 eller. Men var det engelske bombe som satte fyr på den? Nei, det var. Sabotasje? Og som årsag, det vet jeg ikke. Det står der sikkert noen plasser. Ja, du tror ikke det var sabotasje, altså? Nei, jeg tror ikke det. Nei. De svære kanonene var ikke i krigsbruk. Nei. Men flakken, altså luftvernkanonen og sånn, det var jo stadig. Ja, det var det. Det var gang, kan jeg huske. Ja, da på Svimenholmen også. Akkurat. Ja, da. Det var jo to svære lyskaster på landehoppet også. Mm. Og henne sto, ja, jeg har kanskje kart, men henne sto det, husker du det? Den ene sto der som luftkysten var på, det var for min eiendom, på første platten opp der forbi. Akkurat, ja. Sto på toppen der, der er to luftvernskatone. De var ladd og ferdig etter krigen. De sto lenge ladd og ferdig med feltet. Bare trøkker. Ja, jeg vet ikke, jeg prøvde ikke på det. Nei, du hadde fått nok. Du hadde fått nok. Nei, men det sto lenge det etter. Ja. Fordi vi tatt vekk. Men hvor lenge var dere vaktfolk der ute da? Ja, vet, jeg skulle huske akkurat det, men jeg tror nok vi var der i 2 måneder. Ja. At det ble august før vi. Just. Fra sånn midten, ja, kanskje over 2 måneder. Jeg tror det var august før vi. Ja, var det ikke Håkon Kristensen som overtog? Ja, han overtog jo sånn. Og så var det Audun Ånesen og Arne Bredesen og ja. Også Vidar Vidar Ausland. Ja. Mm-hmm. De tre var der i vinter, hele vinter da. Ja, stemmer det. Etterpå dere hadde vært der. Ja, da, det stemmer. Så de overvintret der, holdt jeg på? Ja, ja, de bodde i den offisersbrakken. Ja, de gjorde nok det. Ja. Men en offisersbrakke, og du snakket i sted om henne den lå. Jeg lover, hvis du vet til Helvede, det stedet som heter Helvede der nede, så rett oppe i toppen der, i den samme søkken. Akkurat. Det går sånn en skar ned til, ja. Til Helvede, som de sier. Det står vel på karten. Ja, det står vel, ja. Jeg har hørt alltid at mine foreldre sa, og den omgangskretsen de var, at de tyske soldaterne, de oppførte seg veldig høflig og veldig greit, og det var ingenting å utsette på de.
Det eneste gale var at de var soldater som tog landet vårt. Ja, ja. Ja, men selve menneskene var ja, da. For det meste ok. Ja da, det var det for ja. Det meste. Det var vel selvfølgelig... Ja, når du kom noen... inn til SS og sånn, ja. Så ble det jo noe annet. Ja, det var det. Men altså, den vanlige Wehrmacht-soldaten. Men det var jo herrefolket. Ja, det ja, var det. Du. Det er klart. Ja. Jeg ser for meg den. Jeg husker meg, du kunne bare sitte og sveve der på dratt, så jeg løp rundt. Og så satt du og så i en kikkert som var fastmontert. Så svev den med, vet du. Så. Det var spennende for dere gutter. Ja, det var jo voldsomt gøy for oss. De lagrene, de hadde med ammunisjon. I den tunnelen som går herfra, så ned til veien her. Det var altså på begge sider. Det var høller. Der lå jo... Krøttet lå jo for seg selv. Og så prosjektiler og hylsene for seg selv. Ja, her har du kommandosentralen. Han kommer her ifra Landehopp da. Det er det fordi at jeg kom jo ut der med min far. Ja. For der, han kjørte jo buss, vet du, så kom de fra Røde Kors om man kunne kjøre de ut. Akkurat. Og de hadde fått beskjed om det var en 5-6 russere. Og så ble jo jeg med, vet du, bare for... Ja, for turen. Ja, ja. Og da husker jeg jo vi kjørte jo opp det, over broa. Ja, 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 ja. Og da hadde de jo ingenting. Nei. De hadde en pøs med skrællinger. Når vi kom opp der og så inn på det der spisesalen der, og du vet, når de der russiske fangene, ikke sant, fikk se en liten guttunge på 9-10 år, vet du, så fikk de jo tårer i øynene. Og så kom han med den. Da hadde han... Og så var det om jeg hadde noen søsken og greier, og så prøvde jeg å forklare. Ja, så kom han med flere, så jeg tror vi fikk en hver. Var du yngst av Milorg-folkene? Ja, ja, i alle fall det er der, Udo, som jeg kjente. Ja, ja, det var det jeg mente. Så du husker jo mer av det der. Ja, men det er dårlig å huske, men det var jo Martin Madsen, som var vår sjef. Ja, akkurat. Ja. Ja, Martin var jo vel. Ja, men så var der jo den rassian i 44 på høsten. Og da jobbet Martin på, han der Christensen hadde jo brusfabrikk på, i Lensmannsgata der. Han hadde noe brus i kelleren der. Aha. Martin jobbet der. Just. Og så fikk han hørt at de var i gang med arrestasjonen. Var det Laudal opplegget det? Nei. Nei? Nei, du er tilbake til han der, Ropstad. Jaha. Jens Ropstad. Ja. Så Laudal var jo i 42-43. Ja, det var det ikke bare før det, ja. 42. Dette var i 44, ja. Mm-hmm. Da fikk han nys om det, og så syklet han hjem. Og så fikk han med seg noen klær, og så syklet han til Lundeviga. Og så kom han over til Kåfjord, og kom derfor videre til Gonsmo. Fikk kontakt med Olav Haaland, du vet. Mm-hmm. Gammel ordføreren? Ja, han hadde samvirkelag der. Akkurat. Han klarte å ordne det, så han kom videre til ja, et plass på Østlandet. Jeg vet ikke hva det var. Og så ble det med båd over til Sverige. Så han var med i de der svenske troppene. Akkurat, ja. Sånn gikk det for han. Ja. Men så ble det jo... To av brødrene hans er tatt som gissel. På grunn av at han var rømt. Akkurat. Først Odd, han var eldst, og så ble Erling uttatt, og det var jo... Da ble de satt på Grini. Mm-hmm. Det var sånn fra desember og så til, ja, til freden. Til freden kom, ja. Ja. Mm-hmm. Ah.
Ah, Sylvia, det var sabla god kaffe. Var det det? Jeg var redd han var for sterk. Og vaflene også. Ja. Ja, det var godt. Da må du ta mer etterpå. Men jeg vet, du har fortalt meg i tidligere samtaler, at du kjente jo godt Martin Madsen, som var på rømmen fra før i tida, fra Nådeland og fra Sånum. Det gjorde jeg, for hans hjem og foreldre, det ble mitt hjem nummer to. For når jeg flyttet derfra, så lengtet jeg hver helg nesten reiste der. Så han var nesten som en bror, for storebror for meg. Og så traff du han igjen? Så traff jeg han igjen. På Konsmo, på gården. Vigmostad. Vigmostad, ja. Ja. Den aktuelle kvelden da han var på rømmen for tyskeren. Ja. Jeg kom hjem fra skolen, og Martin var der da. Og da ble jeg tatt, jeg holdt på å si det, hva som jeg skulle stå til rette, og jeg ble podet inn med at ingen måtte vite at vi hadde besøk. Og hvis jeg sa det til noen venninne eller venner, så kunne vi risikere at tyskeren kom og tog oss alle sammen. Og det var vanskelig for meg å ikke fortelle det, for det var jo veldig spennende, så jeg forsto ikke faren riktig. Du var 9 år? Jeg var 9 år da, ja. Men jeg greide å holde det. Jeg gjorde det. Mm. Men så var det jo en historie da som skjedde. Jeg vet ikke riktig hvor lenge Martin var hos oss. For vi hadde et rom bak pipa i andre etasje. Der var han. Det var ikke så godt å finne det rommet. Men så var det en kveld det dundret på døra noe voldsomt. Det var mørkt ute. Og vi skjønte fort at det var tyskeren, og da var de veldig redde at noen hadde vært hos... Og sladret. Og sladret, ja. Fordi at Stefan min, han hadde veldig mye forbindelse. Han hadde radio og sendt ut nyheter fra London, mm-hmm. Så dette visste nok Martin. I alle fall så banket det voldsomt, og de tenkte, nå er det gjort, altså. Nå kommer de. Og det var riktig nok, det var tyskeren, men de skulle bare videre. Mye poteter vi hadde. Fordi, du vet, du kunne ikke ta vekk noe. Ja, vi tog jo vekk til oss selv. Men de skulle jo ha det meste. Kartoflen. Ja, det var det. Så det var jo lettet. Og da sto Martin bak pipa der oppe med en kniv. Så hvis det hadde vært tyskeren, så hadde det blitt forferdelig. Det ble mannen min, ja. Og han fortalte fra det var det at de fikk så mye god mat. Ja, det var stort. Det var mangel på det. Det var, ja. Så de gaste seg veldig med i mat der og da. Ja. Men det er jo en litt gøy historie når det, som du fortalte med, om når de skulle gifte der, og de hadde brylluppet på Løylandsmo, ja. Ja. Og så hadde vi dans på låven, for det var vanlig, det var masse kikkere, massevis. Og det hadde de da øvd, men så kom de ned og sa at de kunne ikke forstand starte det før brudeparet kom og danste brudevalsen. Og den mannen min, han kunne ikke danse, og ikke ville han heller. Så da stilte Martin opp. Og vi og Martin seilte opp på låven og danste brudvalsen. Ja, det var jo et artig syn, ja. Ja, da, det var det, men Martin var som sagt, nesten som en bror for meg. Ja, var det. Men de kom i alle fall tilbake. De kom tilbake, ja. Men jeg husker de var litt utmagret, for de var jo lyst i de årene, vet du, du trenger med mat. Akkurat, ja. Husker du noe, Martin fortalte noe om reaksjonen til folk her med, for eksempel det som det var just på TV, og dette med tyskertøs og tyskerjente. Ja. Har du noen erindring om det? Ja, jeg husker jo litt av det der. Det var jo ikke noe riktig gøy, vet du. Nei. Jeg husker jo de gikk over brua her. Så noen ble tatt tag i, og så kløppen i håret. Ja, det var jo litt. Ja. Ja. Det er jo ikke så godt for min generasjon å sette seg inn i, for du må ha opplevd det, vet du. Ja.
Nei, jeg var litt for ung til det, vet du, så jeg følte ikke med. Nei, men det var jo ikke noe. Jeg synes ikke det var noe i hvert fall. Nei, du likte det ikke? Nei, det likte vi. Det var jo unge jenter og greier. Ja. De ble jo hengt ut, kan du si. Ja, de gjorde jo det. Ja, nå har vi jo vært igjennom noe som er her og finne noe som ikke vi visste om. I alle fall gjelder det med. Og jeg regner kanskje med at det gjelder det også. Ja, det gjør det. Ja. Det har vært fantastisk å se og kjempesvært dette egentlig er. Og du husker selvfølgelig ikke direkte for det, for du er født i 41 og har ikke direkte kunnskap, førstehåndskunnskap om det her ute, men du har kanskje noen tall stories alligevel om noen erindringer som du har hørt. Vi har jo hørt folk fortelle om dette anlegget og disse russerfangene som de oppdaget etter krigen. Og så er det jo litt fantastisk at her utenfor Mandal så bygde de en festning som hadde så en viktig funksjon i forhold til hele det forsvarssystemet de bygde opp langs kysten. Ja, det var jo en del av Atlanterhavsvollen som de bygde langs hele, og dette kalte de jo for en del av Festung Norvegen. Og det er jo, når du reiser opp langs kysten og ser, så er det jo et festningsanlegg av en annen verden. Hele kysten, alt er jo dekket. Ja, de hadde forberedt seg godt, det er helt tydelig det, og de begynte jo tidlig, og det så de jo her i Mandal, de hadde jo planene klare for flyplassen og bygging av hangaren og anleggene i Furulunden som kom, og så landehobder. Så de bygde jo ut et ganske stort nett, en infrastruktur i Mandal som gikk på forsvaret den delen av kysten. Og du bor jo på flyplassen, du? Ja, jeg bor i Vestnes. Ja. Men det var jo flyplass der du... Ikke helt inn der vi bodde. Og var det ikke det? Vi bodde jo inn forbi hangaren. Men jeg husker jo veldig godt flyplassen, og jeg har jo fremdeles i haven. Vi lavte jo sånne steinganger av de der firkantede steinene. Sementsteinene, ja. Som vi plukket opp der. Der var jo fritt frem for å gjøre det. Og det var jo... Så det har jeg fremdeles i haven hjemme. En del av flyplassen. Akkurat, ja, ja. Ja, og den der som man... Du bor nå, det var jo flyplass. Nei, var det ikke det? Lenger inne enn flyplass. Og gjorde du det, ja vel? Flyplassen ja. Startet jo i krysset med Nesveien og Fridtjof Nansens vei. Aha. Omtrent. Men det var jo det var jo veie hen til hangaren og sånt. Det var veie hen, og det var jo veie. Så det er jo en del av flyplassen. Ja, det var veie inn i Furulunden. Og... Ja, men ikke akkurat flystriber var det ikke du? Ikke flystriber. Nei, akkurat. Just. Ja, nå er hangaren vekk, og nå er det boligblokket der, og ja, så det er jo godt at du tar vare på noe av det som er resten av flyplassen, ja. Ja, der sto jo i avisen like etter krigen da, i 46, at hangaren skulle rives, det skulle vekk, men så ble det jo til at Vestermoen fikk båtbyggeriet sitt, og dermed så har han jo blitt stående helt til nå. Ja.
Og det har vært en viktig del av kommunens industrihistorie. Å, sant, ja, sant. Tyskerne gjorde der. Og nå skal det bli en del av den historien som skal bli bedre og bedre kjent, det er her ute, for nå skal det jo legges til rette for, enda bedre til rette for allmennheten. Det blir jo kjempeflott. Jeg tror det. At Landehovde blir en del av det tilbudet som Mandal har. For dette med okkupasjonshistorie og hva som skjedde i området, det er jo blitt mye mer populært etter hvert. For etter krigen så var det jo ikke det. Da var det jo et spørsmål mer om å få det vekk og rive ned og plante skau, så det dekker mest mulig. Gjør med det unna. Og nå er jo dette et veldig attraktivt område. Der er jo folk stadig vekk som går her ute. Så hvis de får rydda litt nå, sånn at det blir får noe av den utsikten som tyskerne hadde da de begynte å anlegge her, så får man jo enda bedre inntrykk av om stort det dekker egentlig. Ja, og når vi går rundt her, så oppdager vi jo nye ting hver eneste gang. Så selv de som er kjent, de sier, oi, dette har vi aldri sett før. Nei, for det var jo ingen som sånn direkte, helt nøyaktig dokumenterte hele greia. Det var ikke interessant for. Det var ikke historie, det var mer sånn historie som skulle glemmes. I hvert fall rett etter krigen. I den grad har vi tatt bilde her ut, så fotograferte de stort sett hverandre. Ja, akkurat. For å vise at de hadde vært der, ikke hva der var. Nei. Nå finnes det jo noen gamle karter, noen gamle beskrivelser. Blant annet så har jo Håkon Christensen nedtegnet en god del. Så de papirene har vi jo, og Bjørnar Vardebarnet har jo lavt en oppgave om dette her, og Gunnar Skagen har, og når vi begynner å samle det etter hvert, så finnes det jo. Ja, og det er jo den der kan sammenstille alt dette her, så får hun vel et rimelig godt inntrykk av det, og jeg synes sånn som Bjørnar er vel den som er mest krabbekjent på mange måter i området her, bokstavlig talt. Ja, da har han jo vært ute og krabbe og finne noe nytt just nå i dag. Ja, nei, det er... Det er ikke rart han er så blid, han sitter der og gliser noe voldsomt etterpå. Sånn ser jeg deg glad å finne noe. Det er så maskelad. Jeg fant. Godt fornøyd. Ja. Nei, men det var forferdelig greit at du ville være med ut her og være med og fylle ut og oppdage. For det har jo sikkert vært gøy for deg også, sett nye ting. Det har vært kjempegøy. Når man driver og jobber med lokalhistorie som jeg gjør nå på, som pensjonist på heltid omtrent, så er jo dette en veldig viktig del av vår lokalhistorie som på mange måter er glemt. Og som vi har de siste tidsvidnene på som kan bringe dette videre. Ja, det er jo det som jeg synes er viktig, at tidsvitnene er der og kan bekrefte det som, eller eventuelt avkrefte det som da er bare tall stories. Ja. Og den ene sitter jo her, det er da Odd, som har førstehåndskjennskap til det. Han fikk av en av russerne her, fikk han som takk for litt mat og sånn, en treffull. Den så vi jo i tidligere her i dag. Så det er... Nei, de russerne som var her hadde det jo forferdelig tøft, og det er jo ikke rart, men de var veldig takknemlige når folk kom og ga dem mat, og de fikk friheten igjen. For det var jo slaver. Det var slaver, Men så er det jo noen, holdt jeg på å si, ikke morsomme, men i alle fall gode, bedre historier, og det er jo det at det var en belgisk krigsfange her ute, som hette Adriansens. Og han hadde lettere forhold enn de russiske og polske fangene. For han fikk frigang til byen. Og da var han innom, jeg tror det var samleren, og spurte om et eller annet som ikke de hadde her. Jeg tror sønnen sa at han spurte om de solgte øl her, men det gjorde de jo ikke på samleren i alle fall. Men i alle fall så stod der, var det jo en søt dame som stod bak disken der, og han likte veldig godt hun, og hun likte han. Og hun hjalp han til å rømme til Sverige, for han var flere ganger i butikken der. Men han hadde ikke glemt henne, så han kom igjen når freden kom og fridde til henne.
Og da ble hun fru Adriansens. Ja. Og mor til Jean-Pierre og han politi Adriansens. Du vet Magda, og var datter, til Asbjørn Stuestøl, på Frøyslandsmålen. Riktig, ja. Ja da. Ja, så det er vel du som kan den historien. Ja, jeg har hørt den historien, ja da. Og jeg har ringt Jean-Paul, og han kan bekrefte alt sammen. Og ja, det var mange sånne små gøye historier som man kunne fortelle. Mm. Og når jeg fortalte det til russen, at det var etterkommer etter en av fangene, så trodde de jo bare jeg bløffet. Ja. Men jeg gjorde ikke det. Nei, det er blitt en god del Adriansens. Ja, det er det. Han jobber jo her. Han fikk jobb hos Holen. Ja, det stemmer, ja. Holen, og der jobber han vel til han ble pensjonist. Ja, det tror jeg. Det gjorde han. Ja. Da får jeg stille litt sånn, ikke dumt spørsmål, men sånn, man sier hele tiden det er viktig å ta vare på, men hvorfor er det viktig å ta vare på sånn dette anlegget her da, for eksempel? Det forteller jo egentlig at Mandal, holdt på å si, var med i krigen. Selv om ikke vi merket så mye til det på mange måter, så rente jo tyskerne dette for å være et strategisk viktig område og bygde både flyplass og dette festningsanlegget. Og det kan jo være en grunn til at det ikke skjedde så mye ellers her. Men det er i alle fall viktig som en del av vår lokalhistorie at det blir tatt vare på, og at det blir tilrettelagt, og at det blir ryddet på en sånn måte at folk kan komme til det greit og få oppleve at også Mandal har hatt en festning. Du bør ikke reise til Hanstholm for å se Danmark, for å se et tysk festningsanlegg. Det kan de se i Mandal og i Kristiansand og i vårt område. Vi har ikke gjort nok ut av det, men det kan jo komme nå. Vi håper på det. Ja. Hei. Så det skal bli interessant å se hvordan vi får det til. Nå var det befaring i går her om å begynne på å lave det første tunnelen og veistubben. Så det ser ut til at det glir fremover. Yes.